Hei, i dag skal vi se på hierarkisk design. Vi skal lage en funksjonell blokk. Ja, da er det jo bare å gå i gang. Vi skal lage et hierarkisk design. Vi starter med å lese inn et gammelt design, i dette tilfellet design 3B, sånn at vi kan gjøre det til en hierarkisk blokk, det designet som vi har der. Sånn så det ut. Det var altså 3 innganger A, B og C, og så en utgang F, og denne her er altså A pluss ikke B ganger C. Det var altså uttrykket som vi nå skal putte inn i en hierarkisk blokk. Det første vi må gjøre er å save dette som et nytt design. Og da velger vi navnet Design 4C. Vi har prøvd oss med B og C, B før, så da kan vi bare hoppe til C. Så skal vi lage oss en ny hierarkisk blokk. Det finner du under Place. Og så velger du New Hierarchical Block. Da må du gi den noen egenskaper. Du må kalle den noe, og så må du si hvor mange innganger du har, og hvor mange utganger du har på blokken. Jeg har da litt fantasiløst gitt den navnet F, og så har jeg da 3 innganger og 1 utgang. Så kommer han opp, og du ser det står F under her, og så har du de 3 inngangene på venstre siden, og så har du 1 utgang på høyre siden. Så velger du dette designet som du ønsket å lage en hierarkisk blokk av. Jeg tar med meg rubbel og bit, og så ønsker jeg altså putte det inn i der. Og da må jeg trykke på den lille knappen som kommer til syne her når du går inn her. Så da kan du ta og editere på den blokken. Sånn, så tar jeg med meg det designet jeg hadde, så plasserer jeg det et eller annet sted. Nå ser vi at vi er inne i den F-blokken. Her ligger designet vårt bak her, men nå er vi inne i den blokken. Sånn, nå har vi altså fått designet vårt her inne i blokken. Så kobler jeg til, og i dette tilfellet så er IO1, den kobler jeg til A, IO2 kobler jeg til B, IO3 kobler jeg til C, og IO4 kobler jeg til utgangen der. Så gir jeg nye navn på disse inngangene og utgangen. Denne her var jo koblet til C, så det er jo naturlig å kalle den for C. Og så kan du velge retning, og i dette tilfellet så er det jo en input. Så der har jeg da valgt C, som koblet til C. Og da kan jeg fjerne denne her, for den er ikke interessant. Den eneste grunnen til at jeg tok den med meg inn, det var at jeg skulle huske hva som skulle kobles til hva. Så nå ser du at vi har fått C inn på den som var C tidligere, så dette er jo strålende. På samme måten så kan vi gjøre dette her for A og B, og da ser vi at vi har fått dette kretsskjemaet sånn som det. Så går vi her på utgangen, den er naturlig å kalle for F, og så trykker vi output, og så får vi det hele til å se sånn ut. Og så har jeg ryddet litt grann, sånn at det ser litt enklere ut. Og som den pedanten jeg er, så har jeg ryddet enda mer. Altså jeg har fått A øverst og B og C, og fått dette her, sånn som det. Og da er jeg egentlig ferdig med å lage denne blokken. Og så her er da blokken. Og for å teste blokken, så kobler jeg A der til A, B der til B, og C der til C,
og så tar jeg F ut med et lys, og så sammenligner jeg disse to lysene her, om de lyser på det samme. Og hvis de gjør det, så har jeg da klart å kopiere denne blokken som var her oppe. Og her ser vi, her har vi sannhetstabellen, og nå har vi valgt 001, altså 001, og da lyser det. Så velger jeg 101, altså 101, og da lyser det, men her er det jo sånn don't care, så da spiller det ikke noen rolle om det lyser eller ikke. Og så har jeg da tatt 000, og da skal det ikke lyse, så i hvert fall har jeg fått testet noen av disse her i denne her tabellen, og skal være helt ærlig med deg, så har jeg testet alle, og det virker. Så det var det jeg hadde tenkt å vise om hierarkisk digitalt design, og nå er det opp til deg å bruke denne metoden. Den er fin når du skal bygge store ting, så det ikke blir så rotete.